Yes, hjertelig velkommen her inne på Min musikk i ord og toner. Nå er det lenge siden jeg har hatt en live opptreden. Der kommer det noen par utvalgte låter. Og ønsker å starte med min egen låt Stjerneglimt, som jeg lagde for noen måneder siden. Og la musikken komme, så velkommen. I lengsel og slit holder vi ut. Det er en stor uro i oss. Nå må vi holde ut i denne tøffe tid. La stjernene lyse vår vei. Vi prøver en gang til, vi. I lengsel og slit holder vi ut. Det er en stor uro i oss. Nå må vi holde ut i denne tøffe tid. La stjernene lyse vår vei. Første låta, og kjekt å se at flere er inne og ser på. Jeg har lagt opp et lite program. Neste låt og melodi som jeg har laget litt rundt, er, den har ikke noe titel enda, men det kommer helt garantert titel. Så bare nytt musikken og slapp av. Det er jo tross alt søndag. Musikk, så synes jeg det er veldig deilig å kunne kjenne en sånn vandring, at man er på en reise, og så går det litt opp og ned da, for å si det sånn. Det gjelder jo alle mennesker, og
Hun ser så godt å uttrykke det gjennom musikken. For man kjenner bedre sin egen vei gjennom musikk ofte. For da kan man la tankene hvile litt. Kommer det igjen en sånn type låt igjen som jeg bare kjenner at jeg vandrer og slapper av på livets landevei. Er det en låt jeg kan virkelig si har fulgt meg hele i min tid jeg har spilt piano? Det er rett og slett Mitt hjerte alltid vanker. En vakker julesang, og det var en av de første sangene jeg lærte utenat. Og så har det blitt med årene at man spiller litt rundt både melodier og livets mange utfordringer. Så her kommer det litt strofer av Mitt hjerte alltid vanker. Mitt hjerte alltid vanker i Jesu føderom. Der samles mine tanker som i sin hovedsum. Hjemme, der har min tro sin skatt. Jeg kan deg aldri glemme, velsignet julenatt. Så det var noen strofer fra et av mine kjæreste sanger, og den har fulgt meg hele veien. Og det er så godt å ha sånne ting og sånne låter som du har med deg hele tiden. Det er viktig i livet. Ta vare på de gode ting og gode minner
Skal se da om jeg finner en låt til her nå. Det her blir egentlig en liten ekstra nummer. Skal vi se. Den, jeg har lært av livet da, at den som leter, han skal finne. Og det er faktisk helt riktig. Skal vi se. Da må jeg bare gjøre sånn. Kommer det litt mer musikk. Kjekk du ser på. For meg, en liten minikonsert her fra leiligheten min. Og jeg kommer, det er ikke så lenge til neste gang jeg får live, så bare smell med en kommentar, en liker, så gleder jeg meg til å lage mer musikk her inne.